Meningen da. Ser det lyst ut? Det ser ganske mørkt ut. Ja. Jeg er egentlig ganske innstillt på at vi er hjemme i morgen. Det er mye mulig. Det er mye mulig. Det er mye mulig. Jeg ble litt usikker på om vi skal gå i morgen. Det kom noen råd om at det antageligvis ikke var så koselig der ute på sjøen. Så det er sjøen vi må ringe Lars-Erik. Få han til å hente oss. Det får bli i morgen. Vi skal nå prøve å stå klokka to. Og se hvordan det ser ut. Hvis det er klokka to, enda er ganske mye bølger her inne, da blir det nok ikke noe å gå inn i morgen. I natt. Og da må vi vente på på været som kommer neste uke. Onsdag. Så kommer det, kommer det fint vær noen dager, forhåpentligvis. Og da blir det avgang! Nå har vi bestemt oss. Det blir ikke å gå i natt. Etter mye om og men, og fått råd fra andre fiskere om at det lures å vente. Så er det meldt bedre neste uke, så vi får ta det da! Du kan det mer! Ja, det får bli sånn. Vi får bare dra hjem igjen. Ja. Hva skjer nu? Nå er jeg på å ordne den her, så vi kan filme når vi fesker. Mm-hmm. Og jeg sitter og spiser. Det må man jo gjøre. Ja, men jeg skulle, ja. Du skulle, ja. Det var veldig skjøy. Det er kanskje der man skal se, ikke på seg selv.
tema igjen. Det er bølgen og litt. Det er bølgen og litt, ja. Det er sykt varmt I båten. Jeg har på meg t-skjorten, se! Ja. Og døra åpen. Jeg måtte lufte litt, det ble så varmt her. Ja. Åh, jeg gleder meg helt sykt til å få meg frem nu. God morgen. Da vi I Honningsvåg. Skikkelig fint her nu faktisk. Her en god del båter. Ja, nå vi I Honningsvåg. Skal vi se hva Ida var så lur og gjorde I går kveld. Hva det vi har her? Masse. Crap på golvet. Hva du har gjort I det? Nei, det jo litt... Det jo sånne her ting som man gjorde når man var liten, men jeg burde jo visst bedre. Ja, hva du har gjort? Jeg tok ut søpla og tenkte den kunne stå ute I natt. Ja, hva som har skjedd? Nei, det var vel vært noen fugler her eller noe. Jeg vet at ikke vi har hørt noe, at vi ikke har vokta noe. Ja, vi var jo så trøtt I går. Ja, ja. Ja, ja. Ja, så da det. Det var jeg som gjorde det, så den har jeg ryddet opp på. Hvor ble det en sopp der? Var den dårlig? Den datt på gulvet når jeg skulle ta ut kjøleskapet. Det ikke så rent på det gulvet I botten, så den gikk søpp. Ok, lykke til. Vi har endelig fått vært og fylt vann. Nå setter vi kursen mot den havveisen. Så får vi se... Ja, vi har egentlig ikke noen plan. Sånn, det jo været som bestemmer. Men vi ender opp på tur til havveisen. Tilbake til Honningsvåg nå. Jeg skjønner ikke så mye, men det noe feil med lensa. Ja. Sikringen går. Skal vi se om den gjør det nå, ja. Ser du, nå går lensa. Skal vi se om noe skjer her. 1, 2, 3. Opp, nei. Så lensa... Nå er vi på tur tilbake. Vi var helt her borte. Her borte skulle du. Jeg tur inn I Dagreisen, det var ikke det. Ja. Her snudde vi. Vi skulle hit på. Nå vi nesten fremme igjen. For dit. Det kjempekoselig. Sånn det da. Lensepumpa. Ok. Det den. Ja. Så jeg skal ta og sjekke inn I her. Hva som galt. Da vil krøpe ned hit. Jeg har aldri vært her før. Det var litt av en jobb å komme seg ned. Det lå egentlig ikke det, men jeg plages litt med knæet. Så da. Ok, jeg klarer ikke å filme. Det litt trangt her. Sier du det? Så det hvor jeg sitter. Ja, ja. Da har Ari funnet problemet. Kanskje. Kanskje, ja.
Om han klarer å fikse det. Kan du si det sånn, jeg håper det her er problemet. Ja. Hold på å lage frokost med egg og bacon. Hvorfor er brannalarmen på gulvet? Den på gulvet. Ja, vi måtte deaktivere to brannalarmer. Jep, den. Mhm. Og den. Lukke opp luker og døra. Lukke opp alt som er annet. Lukke. Lukke opp. Nå er det jo pissekaldt, men vi må jo bare få ut stekosen. Den går når man ikke har visst det. Ja. Er du klar for avgang? Very ready.
gjennomsnitt. Det er fordi vi sørte mye på bølgen. Og da blir det fast!